Landsmøte. I Norge så har vi veldig gledelig utvikling når det gjelder døde og hardt skadde på veiene våre. I Nordland, hvor jeg kommer fra, så har vi 5000 kilometer med fylkesveier og riksveier. Og vi heldigvis kommer ned til så lavt tall som 5 døde i fjor. Vi har fått dette til ved at kjøretøyene er blitt sikrere, at vi har fått bedre veier, og at vi har et godt forebyggende arbeid gjennom trafikksikkerhetsutvalgene og i samarbeid med Trygg Trafikk. Dette er et lavt tall, men jeg ser likevel med uro på utviklingen på ett område, og det gjelder vogntog, og spesielt utenlandske vogntog. I januar i år kolliderte en personbil med et utenlandsk vogntog i Nordkjosbotn i Troms. En dramatisk ulykke med et tragisk utfall. Ramona Lind, mor til den nå omkomne i ulykka, valgte dagen etter å sette ord på det her på Facebook. Hun krevde at norske myndigheter skulle kontrollere dekkene på alle trailerne som kom inn i Norge. Transportøkonomisk institutt har publisert en rapport i år som setter fokus på internasjonal godstransport på norske veier. Og rapporten han viser at utenlandske vogntog har 3 ganger høyere risiko for å bli involvert i eneulykker enn norske tunge godsbiler. De har dobbelt så stor risiko for møteulykker, og de har nesten dobbelt så stor risiko for kollisjon med et kjøretøy i samme retning. Økning i tungtransport på norske veier er stor. Derfor har de nordnorske fylkeskommunene slått seg sammen om strategien fra kyst til marked for å få gjennomslag for en infrastruktur i landsdelen, at man må prioritere fra nasjonale myndigheter og sikre at det blir framkommelighet og kapasitet på veiene. Dette skjønner vi tar tid. Men jeg aksepterer ikke, kjære landsmøte, at det fortsatt ser ut til å ta lengre tid for nasjonale myndigheter og iverksette tiltak som gjør at utenlandske tungtransportkjøretøy ikke er sikrere på veiene våre enn norsk tungtransport. Dette har vært tatt opp tidligere, men uten at staten har fulgt det her opp. Derfor skal vi i Senterpartiet kreve økt kontroll av tunge kjøretøy, utdanning og informasjon om vinterkjøring og om norske veiforhold rettet mot utenlandske sjåfører. Avklar transportkjøperne sitt ansvar. Mer myndighet til Statens vegvesen, endrer sanksjonsmulighetene til anmeldelser til bøter og økt samarbeid mellom de nasjonale myndighetene. I tillegg så må vi ta initiativ til forskriftsendring som gjør at vinterdekk på norske og nordnorske vinterveier kreves. Det holder ikke at godkjent dekk for Mellom-Europa, som da ikke er godkjent i Norge. Vi lever med norsk og nordnorsk vinter. Vi lever med at det tar tid å ruste opp veiene i Norge og i min egen landsdel. Men vi lever ikke med at utenlandske vogntog uegnet for vinterføre blir en større trussel for oss alle.